Sitter der. Hei, Yngve. Hei, så. Ja, skal du spise nå? Ja, nå er det for karbo opp igjen. Ja. Når klarte du vekten? Jeg veide meg inn klokka 5. Da har jeg jo gått ned fra 112 til 102,6 eller noe. Oi, det var mye. På 48 timer. Ja. Så jeg var inne, skulle spise meg opp igjen nå i start. Fikk en liten porsjon, så bare begynte å kjenne svetten renne og bare måtte inn og legge meg igjen. Og så inn igjen nå og prøve å fortsette å spise seg opp igjen, rett og slett. Så du var 3 kilo lettere enn dette? Ja, jeg var det. Så jeg hadde med vekt i bilen, så veide meg annenhver time på veien opp. Oi. For å prøve å følge med. Ja. Så, men jeg først var begynt å droppe, så var jeg fikk ikke stoppet det igjen på en måte. Det var allerede i gang. Ja. Det var, nå er det bare for å spise lette carbs. Det var i gass. Ja, masse eplekak og gode carbs. Og fylte opp igjen masse til i morgen. Vi tror du kan gjøre det bra, vi. Ja. Det er mange som har snakket om at du kan trekke det lengste strået. Ja. Du har jo litt static power. Ja, det er jo sålig greit, tror jeg. Ja. Nå er det litt, det er jo lest med stemning i 2 øvelser, så det ganger jo deg bra. Ja, jeg tror det. Jeg tror det er en, vi gjorde det sånn temmelig greit på sandsekkene i fjor, i hvert fall. Ja. Så det kan jo ikke helt. Helt vekk der heller, på en måte. Jeg fikk en andreplass på sandsekken i fjor. Nå hadde jeg jo kappet den ene tommen halvveis av. Det stemmer det. Ja. Jeg håper jeg ikke skulle være noe sink i det året der heller. Ja, det blir show. Vi gleder oss. Om jeg etter litt deg også, så ja. Tar deg igjen. Ja. Vi snakes. Vi gjør det. Ja, da er Glenn Helge begynte å fylle seg opp. Han veide seg inn i går. Du kan fortelle litt om prosessen. Ja, jeg hadde 3 dager med 7 liter vann. 2 dager med ingen salt. Og så kjørte vi siste dagen med ja, kun shake til frokost og store nøtter på veien. Så vekte du inn på 104,2. Så det gikk ganske greit. Ja, det er ganske bra. Ja. 7 liter vann dagen, altså. Ja, i 3 dager. Ja, i 3 dager. Og så ble det, hvor mye etter det? Nei, da hadde jeg kun 0,5 liter på morgen. Ja, for da skulle du liksom tømme deg for vann. Ja. Så det er bare det vannet du trenger for å ikke bli dårlig. Ja, stemmer. Ja. Så det, jeg hadde kun 2,5 kilo å kutte, så det gikk ganske greit. Ja, og nå veier du? Nå veier jeg nesten 109. Ja. Ja, det er kult, det er kult. Så, ja, du føler deg klar til øvelsene? Og ja, ganske gode øvelser. Ingen svakheter, så jeg ser. Ja. Satser på det. Du klarer toppen i år? Ja, gjør det. Det er show. Ja da, ta det inn. Ja. Ja, vi ønsker Glenn Helge lykke til, så får vi se hva som skjer. Takk. Kom igjen nå! Den, ja. Kom igjen nå! Kom igjen, Viggo! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Ja!
Morten Bakken, Jon Anders Herre. Morten Lundfjord. Kom nå! Kom igjen! Det er bra. Hei! Steady. Kjempebra! Ja, da, Kai! Det er bra, Kai! Se på om, det her blir flott tid, for å se om Evelsen sin tid er litt da! Kom igjen, Kai! Kom igjen, Kai! Du kan greie det! Kom igjen nå, Kai! Ja da! Sist du gjør! Ja, bra, Kai! Der har du den! Hver centimeter teller nå, Kai! Kom igjen, Kai! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Kai! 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 Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Jobbe på! Jobbe på! Jobbe på, Kai! Kom igjen! Kom igjen, din siste minutter! Kom igjen, dra på! Dra på! Bra, bra, bra! Opp! Bra! Plass! Ut døra, klar! Yngve er tidlig på hånd. Det samme er Morten. Det samme er Morten. Kom igjen, Morten! Oi! Jobber da! Det er Inge! Inge er først oppe med sandsekken, men Morten er først i gang, og det er i Morten i bakken igjen. Da er det bakken i bakken. Inge, ha kontroll her, ser du sånn. Kom igjen, Inge! Kom igjen! Ser du på! Ser du på! Nå er det nesten lik. Kom igjen, Inge! Kom igjen! Kom igjen, Inge! Morten er forbi! Kom igjen! Der tok Morten det lengste strået. Bra kjempe, gutta. Utøra klar! Kom igjen, Jon Erik! Jon Erik er litt tidligst ute. Bra, Jon Erik! Kom igjen! Begge to har hatt tømt hustafellene for vekte, så kruer slipper å gjøre det. Ja, da er Jon Emil! Kom igjen, Kasper! Kom igjen! Kom igjen, Kasper! Ja, da, flott! Kom igjen! Det er bra jobb av Vesti! Kasper er ikke så verst av deg! Kom igjen, Kasper! Kom igjen, Kasper! Kom igjen, Kasper! Kom igjen, Kasper! Hele veien! Da er vi ferdig, Kasper! Kom
på mål, Kasper! Hele veien inn! Ja, på plass! Ut øyre, klar! Å, Rikko, Rikko! Ja, det er mulig å si, ja. Det er mulig å si, det er raskeste bein i hvert fall. Kom igjen nå! Sett så mye messer flyttes i så fort nå. Ja da! Det er noen som har løpt med sandsekk før. Ja da! Men det er ikke så fort dette han heller. Da kviller jeg slik begynner siden. Kom igjen! Kom igjen! Ja da! Nå er det bare å jobbe på det siste du gjør i dag. Siste du gjør i dag. Kom igjen! Siste du gjør. Nydelig! Kom igjen! Det er topp. Topp jobba. Det er 14 kilo. Nydelig.
Da øker vi vektet til 300 kilo. Noen andre tervann? 300 kilo. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen nå! Og tre. Flå! Ja, da. Opp! Der var det stopp. Kom igjen nå, Jan! Klarer den veldig fint. Kom igjen! Kom igjen nå! Der tar han. Vi beveger. Oi! Ja da! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Hold det tight! Hold det tight! Hold det tight! Nydelig, Jon Emil. Det bra. Kom igjen, Vistorm. Kom igjen, Glenn Helge. Et opp! Skal vi slå da? Kom her! Nydelig. Trykk Henry Eskland Gus. Kom igjen! Erik, oi! Gammel mann. Da, her kommer jeg. Leit opp! Kom igjen! Dere kjører opp i kjønnsløte på den. Leit opp! Kom igjen! Og begynner på den. Kom igjen! Leit opp! Jep, jep, jep! Jep! Kom igjen! Ja! Vi snakker. Kom igjen! Bøyl opp! Bøyl opp! Kom igjen! Kom her, Rikki! Kom her! Kom her! Nydelig! Da kan Lars slappe ut. Kom igjen! Åh! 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 Kom igjen! Nå er det fyrer som gjør det. Kom igjen! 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 Det er riktig! Ta ham igjen! Ta opp, Rikki! Det er dette du kom for! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Der kom han! Kom igjen nå! Kom igjen nå! 351 kilo! Kom igjen! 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 Kom igjen, hele veien! Kom igjen! Kom igjen, Kai, hele veien! Kom igjen! Helt over der, Kasper, nydelig. Kom igjen, Kasper! Kom igjen, Kai! Hei, litt vei. Hele veien! Kom igjen! Kom igjen! Det er 20 kilo samt seg. 10 av Oslo er 65-74. Kom igjen, Kai! Det er ikke Kasper på vei til å se til det. Kom igjen! Kasper på! Kjempe bra, hele veien! Kasper, det er bra. Nei, kom igjen, Kai! Helt veien! Bra, du gjør! Der, nydelig på Kasper. Der er han i gang. Det er Morten Bakken i Jørgen nå. Kom igjen, Jørgen! Dritbra! Jørgen leder. Kom igjen!
Det er bra. Riktig en først ut av startblokka. Her er ikke mer is. Alle is er fullt opp. Her er det riktig over. Kom igjen, Riki! Rett på! Rett på! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Der er Riki i gang. Erik er på vei til isbita, Yngve. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, full gass! Kom igjen! Norges sterkeste mann igjen, 105 kilosklassen, Jon Emil Vestby. Da kommer Ole Martin Kristiansen med beviset på det. NM i prolaps.